us on. Come on, Luke! Det gjelder å samarbeide godt, og
yte bistand til den som måtte trenge det underveis, så kanskje dere får litt tilbake også. Og god sportsmanship kommer man alltid lengst med. Og dersom man har en god historie da, ute på sletta, så ønsker jeg veldig gjerne at man kommer opp til scenen, kanskje forteller litt om den, så det muligheter for litt premier. Skulle man være sliten gjennom dagen, og så antar at de fleste blir, men ønsker litt behandling av litt kramper eller lignende, så stiller Ringerike osteopatiklinikk med gratis behandling ut dagen. De har et eget telt ute på sletta, ved siden av fusebarnehagene, som stiller med krigsmaling foran